Hei. Da skal jeg vise hvordan man lager instruksjonsvideoer for dere som interessert i det. Da bruker jeg et program som heter Community Clips. Og da for å installere det, så er det bare å gå på Google, og så søker du på Community Clips. Og så er det den første lenka her. Og når du klikker på den, så får du beskjed her, vil du kjøre eller lagre det her. Da klikker du kjør. Nå skal ikke jeg gjøre det her nå, for at jeg har jo installert det. Så klikk kjør på den, og velg neste, ok, ja, flott. Og når du har installert det, så vil det da komme et lite symbol her. Du ser at det symbolet her nå står og blinker, det er fordi at jeg tar opp. Men jeg tror det står et spørsmålstegn på den.